Jo, det er direktør. Jeg har notert hele bestillingen. Ja, jeg er henrykt over denne bestillingen. Det var 2 tonn med røkelaks og 4 kilo spekksild, ikke sant? Ja, det skal effektueres per omgående, herr direktør. Takk skal jeg ha. Jeg har notert det, ja. Takk for det, ja. På gjensyn. Ja, dette var jo en virkelig innbringende og hyggelig begynnelse på en festlig dag, får jeg håpe da. Både på den ene og den andre måten. Jeg skulle levere pakket fra Prebz, hvor jeg legger det her på bordet. Hei, du! Hvor skal vi i all verden slik er du kommer inn, gutt? Jeg går med døra der, jeg. Du går med døra? Ja, det så jeg vel at du gjorde. Hvordan var det du kom inn da, gutt? Åpnet han, ja. Og hva gjorde du for noe med den pakka der? Var han på bordet der? Nei, det gjorde du ikke. Du kastet han foran deg på bordet. Jeg ble jo så redd. Du kunne ha drept meg, gutt. Står du der og flirer når du kunne ha drept Jørgen Næss Johansen med sjef for dette firmaet? Nei. Ta den, du, gutt! I all verdens rike. Hvordan er det du ser ut da, gutt? Ja, du ser ut da. Du er herfra denne kloden, vel? Jeg vet ikke. Mora mi sier at jeg ser ut som jeg har ramlet ned fra månen. Men... Ja. Det er en klok mor du har der. Nei. Jeg syns faktisk litt synd på deg, gutten. Hvorfor det? Hvorfor det? Når Jørgen Næss Johansen sier han sin synd på deg, skal du være glad og takknemlig, da, kan du skjønne. Ja, takk, den handa kan jeg styre meg for, ja, det er... Nei, for jeg vil hjelpe deg litt nå, jeg skjønner du. Jeg skal vise deg hvordan en veloppdragen visegutt kommer inn på et kontor og leverer en pakke. Ja. Så nå skal vi lage et lite eksperiment her. Nå er jeg deg, og du er meg. Får jeg lov til å være dere, altså? Ja. Og så går jeg ut nå. Og så kommer jeg inn igjen. Dere går ut og kommer inn, altså! Jeg må vel gå ut for at jeg skal komme inn igjen. Jeg skal gå ut og komme inn og vise deg hvordan dette her er. Og så er jeg dere. Ja, akkurat. Ja, vel. Da går jeg ut her. Nei. Er det du gjør for noe da, gutten min? Hva er det du gjør for noe nå? Og du er meg, du, ja, du har oppfattet det. Ja, der røker du mine sigaretter og beina på bordet og... Det står noe champagne litt lenger enn der. Kan du ha meg der, da, der? Jeg skal lære deg oppdraget, sier jeg. Nå står du der, ufra vent, og stirrer på den døra der, ikke sant? Ja, vel. Men jeg går ut. Ja. Hva er det du står og glaner på deg, gutt? Ufra vent! Kom inn! Hvem i helsike har sagt at du skal komme inn, da? Hvem du skal si at jeg skal komme inn? Ja, men dere banka på, jo! Ja, jeg banka på. Jeg har ikke sagt at det nettopp skal være både deg og meg samtidig. Da må jeg vise alt sånn. Nå tar vi sammen. Jørgen? Ja, det er rolig. Kom inn! God dag! Jeg kommer fra Pedersen.co med en pakke. Passer det direktøren at jeg setter den foran direktøren på skrivebordet på den måten der? Tusen takk! Mange takk! Farvel, farvel! Og god jul! Ja, så du hva jeg gjorde? Ja, det så jeg. Dere la pakka på bordet der. Du tenker du gjorde det? Det er klart jeg gjorde det da jeg kom inn med pakken, men så du ikke hvordan jeg la den på bordet der? Kom jo inn her, så var det som på en juvel og satt det. Kan jeg få lov til å se? Ta pakka til å komme til den der. Jeg har betydt å holde på med dette her hele dagen. Jørgen Næss Johansen. Ja, det er rolig. Kom inn! Hva var det du sa da du banket på? Jeg banket på, så sa jeg, kom inn, sa jeg! Ja, du sa det, ja. Ja.
Du banker på den døra, og så sier du, kom inn til deg selv. Ja, men det er vel bare idioter som sier, kom inn til seg selv. Bjørgen. Bjørgen S. Johansen. Hva blir han da nå, da? Kan jeg komme inn nå? Kom inn! Jeg kom med pakke fra Pedersen sko. Og så skulle jeg levere den Jørgen S. Johansen. Passer direktøren at jeg plasserer pakka på bordet? Og i tilfelle det er jul, så god jul. Ja, ja, men du store verden. Du er jo ikke så dum som du ser ut til, jo. Du lærer dem, er du. Sånn, ja, det var noe annet enn første gang du kom inn. Ja, men nå vet du hvordan du skal komme inn på et kontor for fremtiden, ikke sant? Nå har du lært hvordan en høflig visegutt skal til seg. Ja, så nå er du glad, da. Nå har du lyst til å takke meg ordentlig. Ja, takk, den handa kan jeg styre meg for, ja. Jo, men nå, det var virkelig hyggelig. Takk skal du ha, gutten min, så. Så nå, takk skal du ha, så nå kan du gå, da, så. Nå kan du gå ut, altså! Ja. Ja, ja, ja. Der fikk jeg da lært den vesle visegutten hvordan han skal oppføre seg når han kommer inn på et skikkelig kontor. Og det var den andre gode tingen som skjedde på morgenkvisten her i dag, ja. Ja, nå går sikkert den gutten her på trappen og sier, han Jørgen S. Johansen, det var et snilt godt menneske, det sier han. Ja, ja, ja. Fuck!